vi se, jeg har tatt meg litt sånn bær fra skogen til deg. Skal bare ta og spise opp nesten alle sammen. Skal du få noe av det siste? Eller, du kan få noe her, ok? Vær så god, Fisfin. Vær så god. Og bare følg med på det her. Se på hvordan det her ble til slutt. Altså, det ble sinnssykt nice. Jeg ble sykt fornøyd med akkurat på hvordan det der ferdige resultatet her ble. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til episode 3 av Minecraft Hardcore-serien min. Mitt navn er Fredrik Norvin, og det er kjempehyggelig å se deg. For å hoppe in-game, så må du ta altså husk å legge en stor tommel opp på den her. Abonnere på kanalen, og sist men ikke minst, ta altså husk å klikke på bjella. Husk også det at Norvin merch er selvfølgelig også ut. Hvis du ønsker å skaffe deg Norges feteste og mest behageligste hettegenser eller t-skjorte som jeg har på meg nå, så finner du link under i beskrivelsen. Så som du vet så har vi kommet oss til tredje episode, og vi har kommet oss overraskende langt med liksom tanke på at det her er bare tredje episode. Det jeg har gjort siden forrige gang er ikke så veldig mye store endringer her, kun at jeg har bare satt ut den lille veien her, eller jeg har gravd ut en liten vei, så vi har muligheten til å komme oss opp. Siden i forrige episode så lekte jeg litt med tankene at jeg ønsker et lite tårn, så vi vet på en måte på hvor vi skal hen. Så hvis vi er for eksempel nede i landsbyen på der sammen med Fisefinn, så kan vi ta altså se tårnet derifra. Så det som jeg tenker at vi skal ta også gjør i dag er bare å slå opp det tårnet der. Jeg tenkte også vi kunne ta oss jobb litt med denne gangen her, den der tunnelen her, for den går jo litt lenger videre her nå. Jeg har jobbet litt off-cam, den går jo hele veien hit her, og så kommer vi ut til en liten dal som er der her, og det synes jeg også er råkult. Så jeg ønsker i alle fall å gjøre noe greier med dalen her. Det synes jeg har vært veldig, veldig kult hvis vi får opp kanskje noe hus og så lignende og så lignende som dere der. Men det er en ting som jeg stusser over, og som jeg synes er ganske sånn litt trasig, ikke så veldig morsom. Jeg synes det er veldig ensomt her, altså det er ikke så mye som skjer her. Altså vi har jo selvfølgelig landsby med Fisefinn og alle andre kompisene der. Men jeg skulle gjerne ha med meg en kompis, en eller annen, ass. Virkelig kunne ha vært med på eventyr og dratt rundt omkring og akkurat det greiene der. Altså jeg savner å ha liksom en beste kompis som er med. Altså jeg savner hun våre Storm, så vi alltid har med oss. Så det vi også skal ta oss gjøre i dag er å finne en ny bestekompis. Skal ta oss og finne Storm, for jeg vet at den er her. Så da har jeg tatt med, skal vi se, jeg har tatt med litt denne ben her nå. Og som også skjer inn her nå, så trenger vi også å hugge ned en god del mer wood og ikke minst cobblestone, for det har ikke vi så veldig mye av, for jeg har veldig lite av det. Så en liten tanke som slår meg akkurat her nå er at hvis vi klarer å komme oss litt lenger opp i høyden, hvor vi får et mye bedre oversikt, så kanskje vi klarer i alle fall å scoute et eller annet, i alle fall noe dyr. Det har vært egentlig veldig, veldig ideelt da. Skal vi se, her kommer vi også til en Dark Oakwood Forest da, kult. Men hundene derimot, det var veldig dårlig. Jeg trodde liksom det her var liksom det biomen for dogs. For who let the dogs out? Nei, ja, det er jo ikke noe rart at det ikke er noen hunder her da, når det ser ut til et lavabasseng her. Altså, det der hundene sikkert fryser, og så har de hoppet rett ned i laven og brent opp til døde. Åh, det er synd. Det er trist. Og ikke langt fra der vi bor også, ikke langt fra landsbyen, så har vi faktisk enda en sånn her forest også, så det er jo ganske fett. Her vet du! Yes, vi fant det! Nydelig! Ok, hvem er det som er mest rolig her? Hva er det som er mest rolig? Altså, better meg her av hundene, vet du. Ok, kom igjen nå. Hey! Best friend forever, skal prøve den da. Nydelig, to stykker, og klarer vi for flere? Klarer vi for flere? Du kan lage en armé av stormhunder. Kom igjen, siste en. Åh, den nærme. Det var sykt close. Men skal vi se her nå. Er det denne våre? Ok, nydelig. Og så kan vi da oss dra tilbake. Thank you. Herre må vi vise. Gutta. Gutta, jenta. Herre må vi vise til Fisefinn. Vi må se på det her. Sjekk hva vi har funnet. Sjekk hva vi har funnet. Sjekk hva vi har funnet, Fisefinn. Sjekk hva. Jeg har med to hunder. Begge. Stormen 1 og Stormen 2. Storm 1 og Storm 2. Storm 1 og Storm 2. Er ikke det kult, Fisefinn? Nei, helt enig. Helt enig med deg. Jeg har døpet deg til Storm 1, og deg til Storm 2. Da er vi ikke gutta. Da er vi ikke fysefuren. Da er vi ikke mine for alltid. Her lukter det kirkeba. Så vi er tilbake, back in business. Jeg har også hentet meg en diamond pickaxe. Det er den som vi laget da i forrige episode. Jeg ser for at jeg har banket den. Vi skal ta og hoppe over til å lage den der svære, gigantiske og superfete tårnet vårt. Det blir også et design som jeg har gjort før. Jeg tenker at i det området skal vi se av den her, ikke akkurat så nøye. Tar og kjører på sånn som det her da, sånn som det der. Og så blir det stone bricks ut på siden. Sånn som herre. Der, så vi får egentlig bare et sånt stort hashtag. Og så skal vi ta og sette fyll med stone brick stairs på siden. Sånn som det der.
Storm, du må ta også passe deg litt ned, for nå skal jeg ta oss og bygge her. Hvis du som hit, kom hit til Storm. Storm, hit. Denne gang. Pronto. Pasta, pronto. Pastemor, skubbmus. Oppover her nå skal vi ta oss og gå med strip spruce log, men vi skal ha en kombinasjon, tenker jeg, som kan være ganske livsfarlig med spruce utplegs. Bare tar oss og kjører på, med i alle fall å intende bare å mekke dere. 1, 2 over den her. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og den der på siden, sånn som det der. Der, der og der. Så blir dere her faktisk så sinnssykt nice. Her ligger jeg. Dette blir fett. Dette blir faktisk sinnssykt kult da. Så da har jeg sovet. Det er en ny dag, og rett tilbake på den, folkens, så står det nye tårnet som vi skal ta oss og se på med en gang vi snur oss. På 3, 2, 1, gabam! Ja, ikke verst. Ikke verst. Jeg vet ikke helt om det ble akkurat et tårn, for å si det sånn. Altså, tårn ble det jo, men altså, det ble jo på en måte et borgtårn, da. Men altså, det ble jo ikke verst. Det ble jo ikke det. Altså, jeg synes det er fett. Kanskje ikke akkurat det store stil. Vi skulle kanskje ha litt større, kanskje litt et tak, kanskje litt høyere opp, og et tak på toppen her, så jeg får enda høyere oversikt. Jeg har jo ikke sett hele utsikten enda der, og så ser jeg altså at vi mangler på en måte å tette den med litt trær her som skal stå på bakgrunnen. Så ser jeg litt mer fyldigere ut, så det er veldig essensielt. Skal vi ta med oss en spursetting her nå, og skal vi ta oss og stikke opp og tilbake. Da får vi se i alle fall på hvor mye reach er det egentlig. Altså det kan jo være at det liksom er så skivo at det på en måte er ingenting heller. Og det er jo litt en tvist da, hvis det ikke er det. Men vi har jo selvfølgelig to store farms her som vi har med masse crops, og det er jo kjempekult. Men jeg synes det er fortsatt veldig ensomt der, så vi trenger noe mer action. Vi trenger litt mer liv, og hva er vel ikke bedre da? Å hente inn masse godsaker av masse dyr her, folkens. Det er en oppgradering som jeg må bare ta oss og gjøre med eneste gang. Smekke inn alt de andre tingene som jeg ikke ønsker her nå. Sticks og sånn skal jeg få lov til å være inn der. Kompass, hver en torch, det trenger vi ikke å ta med. Vi har også... Vi har to leads som jeg har nå, og så må Storm være med. Storm har jeg selvfølgelig altså satt gjennom på toppen her. Det ble ganske fett da, det ble ganske fett, det ble litt spinkelt, men det ble ganske kult også. Storm, ta deg turen da. Kan vi ta, bli med, så kan vi ta med oss og gå og fange dyr. Pass på sånn at ingen skjer, for nå kidnapper vi to søver og stikker opp. Let's go! Let's go, man! Let's go, Storm! Kidnapper begge søverne her, den er min. Nei, en av snakka! En gang snakka! Kom hit! Prøv å tøve hit! Kom hit nå! Du er kidnappet, du skal liksom være med på leken, ok? Da må vi jo komme igjen da. Kidnapper jeg søvende her. Kanskje jeg beveger meg for fort for dem? Jeg tror jeg beveger meg for fort mot siste. Det er en sånn feit, gammel søv dere her som ikke ønsker å være etter. Ulydig, ulydig søv. Så vet du hva jeg tar oss høyre også? Jeg tar oss og dytter dere ned her. Det er kosehullet mitt. Dette er nordmenns kosehull. Kom igjen da. Ned i hullet. Ned i hullet. Null tull. Bare dårlig hull. Hallo, du gjør ikke sånn folk på film nå. Kom igjen da. Ned i hullet. Slutt, det var vanskelig. Jeg gidder ikke. Sånn, ned i hullet. Der da, takk. Og Storm, du kjenner opp YouTube. Du kan bare hoppe opp på serveren og så... Eller så teleport her. Det fungerer også veldig fint. Og så kan vi ta den siste nå, kan vi ikke da? Vi kan ta den siste. Kom igjen nå. Inn i hullet med. Inn i hullet med. Der da. Akkurat sånn som har skjedd på film, folkens. Akkurat sånn som har skjedd på film. Samarbeider med en gang. Akkurat som jeg liker. Om det er en ting som jeg virkelig lurer på, så er det faktisk muligheter for meg å kidnappe en Iron Golem. Er det? Det er mulig! Kan du? Jeg skal ta meg. Skal han ta meg nå? Han er sint! Han er rød, ja! Han er sint! Nei, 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 nei! Han springer jo, vet du! Han springer jo! Hjelp! Nei, altså, jeg har noe bånd, jo. Kødda, jeg har noe bånd. Slutt! Skal han ta meg, eller skal han ikke ta meg? Jeg vet ikke om han skal ta meg, ikke? Jeg vet ikke om han skal ta meg. Skal jeg tørre å gå nærmere? Kompis, kan jeg bare få dere tøve? Du har et tøv, ok? Kan jeg bare få det, please? Kan du slutte å stirre på meg? Kan du slutte å stirre på meg? Jeg vil bare ha tøve, ok? Ta det, takk. Altså, jeg kødde ikke. Han har gitt en heftig smekk. Altså, du dør på sekunder om du kødder med rarere grønn der, altså. Altså, jeg fikk skikkelig pekka her. Jeg tror jeg hadde i hvert fall 180 puls, liksom, når jeg hadde gått med til meg. Jeg trodde selv at han kom med til meg, for han ble sur for at jeg prøvde å kidnappe henne med en lead. Med liksom en tøv, da. Kom igjen, kua. Det begynner å bli mørkt, ok? Og jeg orker ikke å ha noe med dokker å gjøre hvis det blir mørkt og sånne zombies. Jeg orker ikke å beskytte dere. Da får dere bare bli spist opp levende, eller... Altså, Storm, kan ikke du hjelpe meg da, bro? Kan ikke du hjelpe meg? Kan ikke du være assistenten min her? Kan ikke du hjelpe meg liksom å få i land de her kuaene her? Altså, jeg gidder ikke å gjøre det. De skal følge etter meg. De skal gjøre sånn som de gjør på film. Det er ikke så veldig langt igjen. Nå skal dere slappe av meg. Jeg tror det har gått kjempelangt i hele 10 sekunder. Så må du få dere feite revva di. Kom igjen nå, din amatør.
datteren min altså inviterer dynamitari på slagstraff, skulle du si. Han ser ut som en ku annen. Ok, begge to der. Og så ikke hopp ned til søvann. Jeg vet det friste. Jeg vet det friste, men ikke gjør det, ok? Ikke gjør det. Storm, da kan du ta og sitte her og passe på kuaen. Pass på kuaen så ikke samme zombies eller creepers eller noe sånt, ok? Pass på kuaen, jeg trenger de kuaen her. Så vi skal da også fortsette å gjøre om den her. Det jeg tenker akkurat med den inngangen da, og selve på et hule her, at jeg skal prøve å gjøre det litt sånn underomjordisk. Altså, tenke på looken. Jeg skal fortsette liksom å ha på en måte samme stil, men det skal være på en måte litt sånn 3/4 i lengden. Det som er enkleste her nå, det er på en måte å bare starte akkurat sånn som her. Det tenker jeg blir fint. Sånn som her, og så prøver vi å gå litt lenger inn her nå, og så prøver vi å gjøre det så fint som mulig, og gjøre det litt mer sånn, litt mer i rotet stil, litt som jeg har gjort det. Så her kommer vi til å kommentere litt andesite, litt cobblestone, sånn som det her, litt stonebricks, og selvfølgelig ta oss og kom godt inn her nå. Veldig godt handy. Sånn som det der. Nice. Prøve å i alle fall bruke hakket litt mer cobblestone nå enn det jeg bruker alle sammen, ok? Det kommer til å bli en god del arbeid, det gjør jeg, på grav inn og grav ut, og hutti heitat og botte datte dei. Men også kommer jeg til å implementere litt denne, her hadde jeg birdstyr da, vi tenker at birdstyr var tenkt på, men det kan jo fungere det også, det er jo livs stort sett. Så, sånn, skal vi se der. Bare fyll igjen her nå, sånn som det der, nice. Prøve i hvert fall å ta hele veggen her da, det har vært kult. Ta hele veggen her nå. Og den her kan selvfølgelig gå helt ned på bakken. Sånn som det her. Og så kjører vi opp vines, folkens, så kjører vi opp vines på siden her. Så det på en måte går ned, så måtte det bli, som sagt, litt gjenrådd ut. Sånn som det der. Fett. Stille. Og så kanskje det skal gå litt videre. Sånn som det der. Trenger vi litt mer til å bare gå ned. Og så vines samt å henge den ut her, og samt å bli drannet ujant her nå, og det tror jeg blir faktisk dødstillig. Oi, hør du det? Voice-sjøk var faktisk. Jeg vet ikke hva med puberteten enda. Men gjør det uten tvil steg for steg, folkens, så vi kommer bare lengre og lengre for hver eneste episode. Det blir i hvert fall, se her da. Selvfølgelig så har den køen der hoppet rett ned til søvvann. Da har jo paringssesongen begynt med en gang her. Altså, det var det jeg som ikke skulle skje her. Kan ikke du passe på en storm? Kan ikke du være med bro da? Kan ikke du hjelpe meg liksom? Tydeligvis ikke. Jeg kan ikke stole på noen her nå. Jeg synes jeg følte meg ensom med en gang. Jeg burde ikke føle meg ensom lenger når jeg har faktisk folk rundt meg nå, som kua og grisa og sauva og hunder og alt det som er liksom alpakka til og med. Nå skal jeg begynne på tull som dere der. Men som sagt, vi har kommet oss veldig langt, veldig stilig, og jeg håper virkelig at du likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, så tar legeren legeren en stor tommel opp videoen her. Kommenter under kommentarer på hva du synes. Gjerne kommenter også på hva du ønsker at jeg skal ta oss og gjøre videre. Abonner på kanalen og trykk på bjella. Norges feteste merch finnes selvfølgelig i linken under i beskrivelsen. Så får du da også handle litt annet der. Få Norges feteste og mest komfortale merch her nå som finnes. Så får du ha et fantastisk med videre. Snakkes vi bare sammen med en ny episode. Alright, ha det.